Oscar Bråten, Mens jula står og andre fortellinger. Lest inn for Norsk lyd- og blindeskriftbibliotek i 1990 av Arne Thomas Olsen. Sønnen. De var uenige i mangt og meget, folkene i dronninga. Men én ting var det aldri to meninger om. Stoltere kar enn han Fridtjof Svendsen bodde det ikke der i gården. Ja, ikke de andre gårdene kring ham heller, for den sakens skyld. De kunne by seg fram, både Smedgården og Borgen og Nilsegården og nummer ni. De kunne stille opp alle de mannfolkene de hadde fra kjeller til loft. Han Fridtjof ville bli nummer én med stjerne, det kunne de våge på. Og han var en staselig kar, han Fridtjof. Diger og brei med veldig skjegg gikk han til arbeidet sitt, og han la pekefingeren på hattebremmen og hilste som en konge når han møtte kjente. Så det var ikke så rent borti natten når han ble kalt Majesteten av alle mennesker. For han var som en konge til hverdags. Ja, de måtte vel nærmest ligne ham med en gud på helgedagene. For maken til stas skulle han vel aldri ha sett. Det retteste var selvsagt å være avindsjuke på ham og erte ham slik at han ble lei seg og flyttet fra gården. Men det var ingen som brydde seg med det heller, for i grunnen var hele gården kry av majesteten sin. Og så var han så inderlig god å ha og kaste i nesen på dem i de andre gårdene, når de var kjepphøye og skrøt fordi gårdene deres var finere, med lyse portrom og brede trapper med polerte hånddrev og slikt juks. Noen majestet hadde de nå ikke lell, hvor mye de skapte seg. Men når sant skal sies, var det høyst påkrevet for folkene i dronninga å ha noe å skryte av. For jammen var gården både flekket og fæl, og stentrappene ulovlig mørke og smale. Hver søndags formiddag stanser en vogn utenfor dronninga. Det er ingen vanlig leievogn med nummerskilt dinglende bakunder seg. Nei, det er en bred landauer, det. Det stråler og blinker i den speilklare lakkeringen, og hjulene er kranset med myk gummi. Og oppi vognen er det seter av himmelblå silke, så myke at en søkker dypt nedi dem når en setter seg. Og det er ingen vanlig vognmannskamper foran vognen. Nei, hestene står fete og fnysende og vifter med stutte haler og taller med spinkle ben, mens de venter på å få trave av gårde. Heller ikke er det noen vanlig kusk på bukken. Nei, han som sitter der er høy og bredskuldret med et veldig skjegg nedover brystet, og uniformen er pyntet med renner og bånd, og flossen er hvit med en stor rosett på siden, og hendene er gjemt i hvite vanter. Men han mister ikke balansen fordi om han er fint kledd. Stiv og stram sitter han som den som er skapt til å sitte på en høy trone. Men vognen står aldri lenge utenfor dronninga.